Jesus, takk for muligheten til å treffes på hellig grunn. Ja. Takk, Herre, at der du er, så er vi på hellig grunn. Takk at du har planer for denne kvelden. Du har planer for denne helgen, du har planer for livet vårt. Så jeg ber deg, Herre, om at du kobler oss på den planen. Jeg ber Jesus om at du virkelig skal berøre oss på dypet, sånn at det ikke bare er enda et møte, men at det er noe som bærer frukt. Sånn at vi kan berøre andre mennesker. Sånn at vi kan gå ut og gjøre det du har sagt. Takk, Herre, at hos deg så du snur deg aldri bort når vi vender oss imot deg. Så står du der med åpne armer, og så sier du bare kom. Så Herre, jeg ber om hjelp til at jeg skal få lov å tale sånn som jeg bør. Og at vi alle må sitte med åpne hjerter og ta imot det som du har. Jesu navn. Amen. Ja. Takk for hyggelig velkomst. Det er godt å bli husket på. Det hender du glemmer å si velkommen til meg. Så jeg må erte litt tilbake. Veldig godt å se ansikter jeg ikke visste jeg skulle se her. Og alle de jeg visste skulle komme. Og sånne ting. Så det er liksom denne her... Jeg har ikke rekket å hilse på dere, for jeg har vært litt opptatt med sjefen. Og jeg elsker å møte alle dere, så jeg håper vi får muligheten til å treffes og klemmes litt sånn etterpå. Men jeg har følt at jeg har vært nødt til å bruke mye tid sammen med Jesus i det siste. Det, man trenger alltid mye tid. Men, så det har vært sånn at jeg har prioritert det. Og har stor forventning. En veldig stor forventning. Og jeg har også stor forventning til oss alle sammen, at vi skal vende hjertet til han. Og ikke til... Altså, det er han som er vår kilde, ikke noe menneske. Og ja, det finnes nådegaver, og ja, det finnes de tingene her, men det du vil ha, det finner du hos Jesus. Det finner du ikke i noe menneske. Og når noe menneske kommer, så ja da, han eller hun kan berøre deg, ja. Men allikevel er det Jesus som... virkelig kan berøre menneskeliv. Mm. Han har berørt livet mitt veldig kraftig, og det... Og ja, jeg har blitt bedt for mange ganger, og jeg kunne sagt, åh, den har lagt hendene på meg, og den har lagt hendene på meg, og der, og der skjedde det, og jeg er veldig takknemlig for de som har bedt for meg. Men jeg vet det er Jesus. Og det er han jeg vil ha. Det er han vi vil ha. Mm. Min brom da, Bjørn, hilser. Han synes det er rart å være hjemme denne gangen, men sånn er det. Og det er mange også andre som har sendt melding sørfra, som har liksom vært sånn, åh. Han Kåre, som var her, har vært her 10 ganger på rad, han hilser jo. Kona han spurte, hvordan føles det å ikke være i Ballangen nå? Og da, sånn føles det, og så var det en haug med rare smileyser som ikke jeg klarte å tyde. Men det var, de var ikke... Men altså, Gud er her også. Så da, han kommer nok tilbake til høsten, tenker jeg. Greier ikke å holde seg unna. Så sånn er det. Men vi skal ha en helg hvor Jesus skal virkelig få lov å...
Vekk oss. Jeg kjente på det når vi stod i ringen i stad, så kjente jeg et rop inni meg. Så det, Herre, vekk oss. Vekk oss, Herre. Vekk meg, vekk oss. For at vi går i våre rutiner og i våre vaner og det vi har lært og det vi kan, alt mulig rart. Og det blir søvndyssen etter hvert. Der hvor jeg bor, så har vi motorvei 110. Stort sett rundt forbi. Uansett hva jeg skal for noe, så er det ut på en motorvei og 110, svors, svors. Og hvis ikke jeg følger med, så vet jeg ikke hvor jeg er. Jeg vet ikke hvor langt jeg har kjørt. Jeg har ingen anelse, for alt er likt. Alt er bare ensformig og likt. Og det, at plutselig så har jeg ikke anelse. Jeg blir døsen av å bare... Jeg er jo på veien. Jeg er jo på veien dit hvor jeg skal. Men jeg blir sløv. Fordi at man blir vant til disse tingene. Og det er fort gjort å bli sløv. Det er ikke lenge siden datteren min fikk vannplaning på den veien der. I 110. Og takk Gud for at du er bønnebarn. Ellers hadde jeg ikke hatt deg i dag. Men uansett da, så har du det at på denne vandringen så er det mye som skjer. Og jeg har lyst til, jeg er veldig glad i Gamle Testamentet, ja da. Fordi at jeg synes det preker om Jesus hele tiden. Jeg synes det preker om Jesus fra absolutt første bokstav, alfa. Han er alfa og omega, han er begynnelsen. Jeg elsker å bare finne og leite til Jesus der. Og så får vi se hvor vi ender igjen. Og en av mine store, ja, alle sammen er jo egentlig bare fantastiske. Men altså det Moses, han er, altså for meg er han en sånn, han var jo den som formidlet loven og Moseloven, men allikevel, det var en mann etter Guds hjerte. Det var en mann som Gud kunne bruke. Og vi skal til andre Mosebok etter hvert, og jeg har ikke tenkt å fortelle akkurat hvor, for da begynner du å lese og tenkte, er det det? Nei, det er ikke det. Men vi skal til andre Mosebok et eller annet sted, rundt omkring 30-tallet. Ja. Så Moses, han var jo utvalgt fra mors liv av. Han hadde jo et kall på livet sitt. Sant? Moses var spesiell. Han vokste opp i en setting der han ble jo mirakuløst redda, ikke sant? Og så vokste han opp i en okkult verden. Hvor det var så mye overnaturlighet at disse heksefolka og sånn, de klarte å få til all verdens greier de. De fikk til det meste av tegn og under og sånn, og de kunne kopiere alt. Ikke sant? Og hvis du ser liksom disse plagene i Egypt og sånn, de kunne jo kopiere alle sammen mer eller mindre. Så det var krefter. Det var massive krefter. Og i dette her så levde Moses og vokste opp og hadde et kall fra Gud. Og fordi Gud er Gud og har utvalgt, så klarte han å holde seg rein gjennom det her. Han hadde mye kunnskap, mye innsikt. Han var en veldig belærd mann. Han var stolt, han hadde liksom alle. Han kunne bare viske og peke, så fikk han alt han pekte på. Og så hadde han et virkelig temperamentsproblem. Han hadde et temperament hvor han bare... Den gnisten, den gikk altså. Og det ble jo til noe som faktisk Gud kunne bruke. Utrolig nok. Tenk at han kan bruke et raserianfall. Han kan bruke akkurat hva han vil, da. For det ender jo med at når han da skjønner at jeg har jo et kall, så jeg, alle må jo skjønne hva jeg skal. Så etter en stund så er rettferdighetssansen hans sist, den gjør at han slår ihjel en mann. Og i og med at han i dette temperamentsutbruddet her sånn, gjør denne grusomme tingen og prøver å skjule det, så bruker Gud det til at det blir en reise hvor han er nødt til å plukke av forskjellige ting som er preget all sin kunnskap, all sin visdom, alt han noensinne har hørt, sett, lært, alt det her må skrelles av. Han hadde tatt 40 år. Han er ute i ørkenen, og da er han endelig en ydmyk mann. Endelig, 40 år i ørkenen, gjette seg rundt fjellet der, rundt fjellet her, hit og dit, opp og ned. Det er godt folk bare kommer underveis. Så Moses,
han er så ydmyk til slutt at han stoler ikke på noe som helst av det han kan og vet eller noen ting, og det er jo det å altså, ta 40 år for å komme til det punktet. Ja, noen av oss er litt trege. Og i hvert fall så kommer han til dette punktet med den brennende busken, ikke sant? Han er en ydmyk mann, han har bare det han har, og Gud sier ta deg skoene, for det stedet du står på er hellig. Og det han står med i handen er hyrdestaven. Det sånn, denne har jeg i hvert fall. Dette kan jeg. Jeg kan i hvert fall gjette sauer. Det har jeg i hvert fall noe da. Men så sier Gud, til og med det må du kaste fra deg. Til og med det. Alt. Det er plass på første rad. Til og med det må han gi fra seg. Så til slutt er han strippet for absolutt alt. Og er jo da en skikkelig ydmyk mann. Vi tar hilserunden etterpå. Veldig godt å se deg. Og så da kan du tenke, ja, nå har han virkelig, han har fått det til, og så videre. Og så, jeg tar historien bare for at du skal få bakteppet. Så Gud kaller han jo da helt spesifikt. Han krangler litt med Gud og mener at han ikke er bra nok, så ydmyker han. Hvem har ikke gjort det? Ja, han må ikke sende meg, send noen andre. Jeg kan ikke det her. Så ydmyker han. Fra å være en kjepphøy kar, så tenker jeg fikser absolutt alt sammen. Og jeg er villig til å drepe for å få det som jeg vil. Til en som sier at jeg kan ikke snakke engang. Ikke send meg. Det er nei, dette går ikke. En veldig ydmyk mann. Og så kommer det dette her. Liksom. Gud bruker han. Han fører folket ut fra Egypt. Og de kommer ut i ørkenen. Og så blir han da tatt med opp på fjellet. Gud tar han med opp på fjellet, opp på Sinai berg, og han er en tøffing tydeligvis, for der var det lyn, det var torden, det var mye lyder, det var bråkete, det var veldig skremmende, så skremmende at ingen andre enn Moses turte å gå opp dit. Og så, nå skal du få lov i andre Mosebok. Skal du få lov å bla opp i kapittel 32. Og så skal vi litt videre, jeg skal ikke lese alt i sammenheng. Så Moses han har et kjempemøte med Gud. Personlig Gud, han skriver på disse steintavlene, og de har en samtale, og det er mektige ting som skjer der oppe. Og mens han er der oppe med Gud, han som er satt til å lede, så begynner folk å rote. Og de lager en gullkalv. Sant? De lager sine egne guder, de lager sine egne greier. Så har du kommet etter kapittel 32 nå, i andre Mosebok? Skal vi lese fra vers 15? Og Moses vendte seg og gikk ned fra fjellet med vitnesbyrdets to tavler i hånden. Altså det er det vi kaller de ti bud da. Det var skrevet på begge sider av tavlene, både på forsiden og baksiden var det skrevet. Tavlene var Guds arbeid, og skriften var Guds skrift, som var ristet inn på tavlene. Da Josua hørte hvordan folket støyet og skrek, sa han til Moses, «Det lyder krigsrop i leiren!» Men Moses svarte, «Det lyder ikke som seiersrop, og heller ikke som skrik over nederlag. Det er lyd av sang jeg hører!» Og da Moses kom ned til leiren, så han kalven og dansen. Da ble hans vrede opptent. Han kastet tavlene fra seg og slo dem i stykker ved foten av fjellet. Så tok han kalven som de hadde laget, han kastet den på ilden og knuste den så den ble støv, og støvet strødde han på vannet og ga Israels barn det å drikke. Og så videre, og så videre. Jeg kan ikke lese hele boka, for denne må du gjøre selv. Hva er det som skjer her? Temperamentet til Moses. Nytt raser i anfall. Han trodde, den er så ydmyk, jeg er så ydmyk, kjære Gud, jeg er så ydmyk, nå har jeg kastet fra meg absolutt alt, det problemet har jeg ikke lenger. Men det er jo i Guds navn, det er jo for Guds rettferdighet. Men han har et temperament som er så voldsomt at det knuser det Gud har laget, det Gud har gjort, det mirakelet, det enorme Guds finger skrev på de tavlene. Det står jo det at tavlene var Guds arbeid, og skriften var Guds skrift, som var risset inn på tavlene. Han ødela fysisk med sitt temperament. Han var vel en sterk mann da, går jeg utifra. Så moset han det som Gud hadde laget.
Jeg vet ikke hvordan disse tavlene så ut. Jeg tror ikke de var sånne tynne greier. Jeg tror det må ha vært noe som virkelig holdt litt, da. Det var jo meningen at dette skulle holde. Men han faller i denne synden igjen, at han ødelegger det i sitt raseri. Og raseri er jo rettferdig, er det ikke det? Er det ikke rettferdig raseri? Jo, egentlig. Over avgudsdyrkelse og sånne ting. Du kan jo bli rasende. Men han ødela det Gud hadde gjort. Han ødela Guds arbeid. Han ødela det som Gud hadde skrevet på tavlene, det som Gud hadde gitt han å bringe til folket. Tenk deg det å stå der og tenke på, nei, er det mulig liksom? Nå gikk sikringen fullstendig. Alt sa bare tilt, og der ligger det knuste steiner. Hva gjør jeg nå? Du kan liksom ikke begynne å lime dem sammen igjen. Du kan liksom ikke begynne å liksom, ja, jo, ok, ja, men skal vi se, skal vi ha, og kan vi lage litt murpuss her, og så få se om vi kan få. Det er liksom sånn, Gud vet at du har ødelagt alt han har gjort, altså. Gud vet veldig godt at nå har du, nå, og jeg vet ikke hvordan han har hatt det i hjertet, men jeg kjenner på det selv mange ganger i mitt eget liv, at hvordan det Gud har laget og sagt over livet mitt, det som har blitt skrivet over livet mitt, det har jeg noen ganger kanskje behandlet som skrap, fordi at jeg har vært rasende, frustrert, sint, et eller annet, og så har ting gått meg imot, og så har jeg liksom kastet vrak på det som Gud har sagt. Jeg kastet vrak på det som kanskje var meningen jeg skulle bringe ut. Kastet kanskje vrak på kallet mitt. Kastet vrak på ting. Og det er jeg tror det med, vi kan lære så mye av Moses, fordi han var en mann som vandret med Gud. Han var ydmyk. Han var ikke perfekt. Takk og lov at han ikke var perfekt. For da hadde jeg ikke lært noen ting. Jeg lærer ingenting av perfekte folk. Altså, så fort jeg ser folk gjør en feil eller lignende, eller jeg gjør dem selv, da lærer jeg. Og det betyr jo ikke det at man skal følge etter folk som gjør feil hele tiden. Det er jo ikke det jeg sier. Men jeg tenker det at vi er mennesker. Men overskriften over denne helgen her, det er se, jeg gjør noe nytt. Og da, sant, så må jeg ta dere med da over, egentlig, nå skjer det jo mye mer her da, så jeg skal ha dere over i kapittel 34. Det som da skjer er jo det at Gud har fortsatt samtale med en, selv om han er sinne. Gud har fortsatt det. Og Moses, han er jammen frem på nok, han sier at Gud, jeg må se ansiktet ditt. Jeg må komme nærmere deg. Han har et bønneliv, han har en dialog, hvor han sier at Gud, jeg går ikke videre hvis ikke du er med. Selv om han har ødelagt alt, så var det noe i han som bare sier, nei, jeg kan ikke gå videre, jeg må. Og så kommer dette nydelige her i kapittel 34, fra vers 1. Og Herren sa til Moses, hogg deg ut to steintavler lik de første. Så vil jeg skrive på tavlene de ordene som sto på de første tavlene. Dem du slo i stykker. Han minner han på at, hallo, det var du som. Ja. Men han får muligheten til å lage nye. Så sier han, hold deg så ferdig til morgen tidlig. Da skal du stige opp på Sinai berg og vente på meg der på toppen av fjellet. Og så får han instrukser, ikke sant? Og så står det i vers 4, så hogg Moses ut to steintavler lik de første. Han stod tidlig opp om morgenen og steg opp på Sinai berg som Herren hadde befalt han. Og han hadde de to steintavlene i sin hånd. Og Herren steg ned i skyen og stilte seg der hos han og ropte ut Herrens navn. Herren gikk forbi hans ansikt og ropte, Herren, Herren er barmhjertig og nådig. Jeg tenkte, Gud, langmodig og rik på nåde og sannhet. Han lar miskunn vare gjennom tusen ledd. Han forlater misgjerning og overtredelser og synd. Så står det her, men han lar ikke den skyldige være ustraffet. Altså Gud, han er opptatt av rettferdighet, men det er Gud som skal straffe. Han hjemsøker fedres misgjerning på barn og barnebarn inntil tredje og fjerde ledd, og heldigvis er vi i den nye pakt. Men han gir nye løfter, han gir nye muligheter, han gjenoppretter alt sammen, selv om Moses gikk rett i kjøttet, som vi kaller. Han sier, vet du hva, jeg gir deg, det er liksom ikke sånn, ja, nei, men da tar vi en ny plan da. Da gjør vi noe annet da. Ok, ja, nå, Moses, vekk med deg.
Vi tar Aron. Han har ikke knust noen ting. Han følger med, han her. Ja. Nei, kanskje vi skal ha Miriam, for eksempel. Altså, det er ikke noe sånn at du blir ikke byttet ut. Fordi om du går på nesa. Du blir ikke byttet ut fordi om du faller i gamle synder. Du blir ikke byttet ut om du har et raserianfall eller den type ting. Gud er nådig og barmhjertig og viser miskunn. Han er den han alltid har vært. Og han gir deg muligheten å si, ok, hogg deg nå ut disse to tavlene da. Ja, det er litt hardt arbeid. Det er din jobb. Og så vil jeg gi deg den opprinnelige planen som jeg skriver over livet ditt. På nye steintavler, ja. Men planen har aldri endret seg. Og jeg kjenner dette her med at hvordan du er utvalgt fra mors liv av. Og uansett hvor mange ganger du går på nesa, så endrer ikke den planen seg. Den er der, den ligger der, den ligger på tegnebordet til faderen. Den er klar, den ligger der. Og når som helst, om du vender om, så har du muligheten til å koble deg rett inn på den planen igjen. Og si, Herre, la meg få begynne på nytt. Og så sier du, ok. Så skal du slippe å ta de der knuste bitene. Det finnes en sånn utrolig vakker ting som folk sier at når det gjelder knuste hjerter, så sier de at du må gi han alle bitene. Men så tenker jeg, det høres jo så vakkert ut, men jeg har ikke lyst til å ha en sånn der sånn teipa og plastra greie. Jeg vil ha et helt hjerte. Jeg har ikke lyst til å ha, for Gud er skaperen, sant? Og han kan skape i meg noe nytt, altså, og så skriver han med sin finger på mitt hjerte den opprinnelige planen. Og hans plan, han har ikke forandret seg. Han er den samme. Han har lagt sine planer over Moses. Og det som også skjer da, er jo det at etter at Moses da har fått alle disse opplevelsene, når du leser dette i sammenheng, så leser du historien hans, så ser du det at når han hadde vært der oppe, så skjedde det noe med ham. Og det... Hvor ble det av det? Takk, Jesus. Takk, Jesus. Ja. Det skjedde noe med ham, fordi at det var hele denne samtalen her. Nå er jeg i slutten av kapittel 34. Og det jeg nå kommer inn på, det begynte jeg egentlig å dele litt på Ibestad, og så har liksom Gud bare gitt meg litt mer på det, så jeg skal se om jeg klarer å formidle det sånn som jeg har det i hjertet. For Moses hadde gjort alle disse tingene, men altså, det er en progresjon når du vandrer med Herren, sant? Det vil alltid være at du gjør ting, og så går du kanskje litt på nesa, og så faller du litt fra, og så er du litt lat, og så er det litt ditt, og så er det litt datt. Men Gud, han har deg hele tiden på denne dreierskiva, på denne planen. Det er liksom, ting skjer, men Gud endrer seg ikke. Så uansett, det kan hende, du må fly rundt dette fjellet noen ganger, da, men likevel, du kommer alltid frem. Du gjør alltid det. Og det er, men så, resultatet av denne vandringen er da at når Moses har vært sammen med Gud, så står det, nå skal vi se. Vers 27, fortsatt i kapittel 34. Og Herren sa til Moses, skriv nå opp alle disse ordene, for etter disse ordene har jeg gjort en pakt med deg og med Israel. Altså det foregående som jeg da ikke har lest her, som Gud har sagt. Han fikk beskjed om å skrive det ned. Og han var der hos Herren i 40 dager og 40 netter uten å ete brød og uten å drikke vann. Normalt sett så dør du av det, så dette er et mirakel. Ikke prøv det, er du snill. Og han skrev på tavlene paktens ord, de 10 ord. Så gikk Moses ned fra Sinai berg, og da han gikk ned fra fjellet, hadde han vitnesbyrdets 2 tavler i hånden. Men Moses visste ikke at hans ansiktshud skinte, fordi han hadde talt med ham. Og Aaron og alle Israels barn så at huden på Moses' ansikt skinte, og de fryktet for å komme nær til ham. Men Moses kalte på dem, og da vendte Aaron og alle menighetens høvdinger tilbake til ham, og Moses talte til dem. Og deretter kom alle Israels barn bort til,
og han la fram for dem alle de budene som Herren hadde gitt han på Sinai berg. Og da Moses var ferdig med å tale til dem, la han et dekke over ansiktet. Men når Moses gikk til åsyn for å tale med ham, tok han dekket bort til han gikk ut igjen. Og når han kom ut, talte han til Israels barn om det som var blitt sagt ham. Da så Israels barn at huden på Moses' ansikt skinte. Og Moses la igjen dekket over ansiktet til han gikk inn igjen for å tale med ham. Jeg tror egentlig dette er en del av det normale kristenliv. Jeg tror det er meningen at du og jeg skal lyse. Vi skal skinne av ham. Vi skal det. Jeg tenkte, jeg skal bare låne, jeg må bare finne på et eller annet mens jeg gjør det her. Jeg skal bare låne de to her. Sånn. Vi er lys, ikke sant? Er vi ikke lys? Ja. Ja. Dette er jo lys. Ja. Han er verdens lys og alt det her. Og. Ja. Skinner det noe? Nei. Men det er lys. Vi er enige om det. Ja. Ja, fine lys her da. Hvite og... Vi har faktisk hatt fyr på et tidspunkt. Og, ja, de er faktisk imponerende, egentlig. Ganske. De står rett opp og ned også. De er ikke skjeve i lysestaken. Så jeg synes egentlig det at her er vi liksom. Vi er litt der at vi er fine lys. Vi kan brukes til mye. Skismørning og alt. Det er helt nydelig. Ja, ja da. Absolutt. Og vi har jo vært i brann, da. Tross alt, det kan jo alle se. Vi har jo det. Ja. Det er et ganske enkelt bilde, men jeg tenkte, ja. Vi er så krya at vi har lys. Men det hjelper ingen verdens ting for noen mennesker. Du kan sette dette her i mørket så mye du vil si, jeg er lys. Jeg er lys. Jeg lyser i mørket, for jeg er et lys. Men du vet at det, uten at det blir satt fyr på. Uten at det blir satt fyr på, så har det ingen hensikt. Uten at det er noe utenfra som berører det lyset og tenner det, så er det bare et lys. Og når vi endelig da har fått det, så står vi, det lille lyset jeg har. Ikke sant? Og så er vi der. Så fint lyset, så fint lyset. Jeg skal ikke tenne på det, for det, blir bare, det kan fort bli farlig. Men du skjønner tegninga. Det er ikke meningen at vi bare skal være sånne små lys, selv om vi er tent også. For det er meningen at vi faktisk skal lyse på en sånn måte at mennesker ser det. Moses kom ned fra fjellet. Det var synlig. Og de var vettaskremte. Så de måtte liksom, ja, Aaron, liksom, ja, det går bra. Det kan komme bort den. Det går fint. Jeg tror jeg har blitt vettaskremte hvis det kom en mann ned fra fjellet og lyste på den måten der. Det var voldsomt. Tenk, ja, verden liksom, alt sånn, kommer ned som en sånn der vandrende lyspære. Men du vet at det var jo gjenskinnet av Guds herlighet. Det var fordi han hadde vært sammen med Herren. Det var bønnelivet hans, samtalen, dialogen og nærvær og våge å gå et stykke lengre enn alle de andre. Han gikk helt opp på fjellet han. Og han var villig til å dø der oppe. 40 dager og 40 netter, da dør du normalt sett. Men han var villig til det fordi han ville være sammen med Herren. Og resultatet var at han ble forandret. Han ble forvandlet. Så han skinte. Han lyste. Han var ikke bare liksom et lys i en lysestake. Han skinte. Så mye at han måtte legge et dekke over fordi at det ble så voldsomt. Jeg vet ikke om du pleier å lyse sånn. Men det står det at han visste ikke. Han visste det ikke. Det står det. Men Moses visste ikke at hans ansiktshud skinte fordi han hadde talt med ham.
Mange ganger så skinner vi uten å vite det. Men det er et resultat av å ha vært sammen med Herren. Og de har gått lengre enn langt med Herren. De har levd et liv med han, både oppturer og nedturer. Så er det et resultat at du faktisk kan få lov til å skinne. Og Jesus underviser veldig mye om det her, at dere er verdens lys. Og det står om dette at du ikke skal legge det under en skjeppe. Du skal ikke gjemme det bort på et eller annet, i en eller annen avkrok. Du skal liksom ikke være ydmyk og si «Ja, men lille lys, jeg ser det så fint. Jeg bare gjemmer det under her». Ikke, for ellers folk blir så opprørt, vet du, når de ser hvordan jeg lyser. Så jeg bare gjemmer det her, jeg ikke får noen spørsmål om dette her. Og så er vi sånne forsiktige, ydmyke kristne som ikke skal riste noe i båten. Og vi skal ikke, nei, vi må ikke provosere noen, og vi må være ydmyke og forsiktige, og vi kan ikke liksom, tenke om noen blir støtt. Og... Men det er meningen at vi skal være synlige. Vi skal være synlige, de skal se at vi brenner. De skal se at vi ikke bare er lys, men at vi faktisk er et lys som de faktisk kan bli, komme og varme seg på, hvor de kan komme og få lys over saken. Altså, de, ja, men skjønner du? Vi gjemmer oss jo på bedehuset. Og jeg elsker å være på bedehuset. Jeg flyr rundt fra... Ja. Men ikke sant? Lisbeth Nordahl, som har vært her noen ganger, hun var jo sånn, hun var nyfreist, så sa det. Hun sa dette, hvor har dere gjemt dere henne? Finns det flere sånne som deg? Og jeg tenkte, ja, men hvor har dere gjemt dere henne? Nei, vi sitter på bedehuset og venter på at dere skal komme, vi. Det er jo det vi gjør. Herre, send folket. Ja, men det er ikke det han sa. Han sa ikke sitt og be om at folk skal komme inn. Han sa, gå ut. Ja. Og inviter dem inn. Ja. Sånn som vi har greid å få det til at det er blitt motsatt, det skjønner ikke jeg. Men det er helt sprøtt, fordi at, husker dere, Jesus han sa jo til forskjellige mennesker, så sa han til dem, du må ikke si noe, ikke fortell at jeg har helbredet dere, må ikke si noen ting. Husker Jesus sa det? Må ikke fortell. Og de gikk rundt og fortalte overalt. Ja. Og så sier han til oss, gå og fortell. Hva gjør vi? Ja, akkurat det motsatte. Hvis Jesus hadde sagt til oss, ikke gå og fortell, så jeg sikkert vi hadde løpt rundt som noen rampunger. Helt sikkert. Men det er dette her med at det er ikke meningen vi bare skal være fine lys i en lysestake. Vi skal skinne, vi skal brenne, vi skal være levende, og det må være noe utenfor. Du klarer ikke å tenne dette lyset selv. Vi kan liksom, kan du si, stappe huet borti hverandre på et eller annet vis, da. Det er jo sånn. Men allikevel, så du kan ikke, det må være noe utenifra som setter fyr på deg. Og vi skal være lys og salt. Og saltet, det er ikke kun for forråtnelse, fordi at de brukte saltet faktisk som de hadde på lyset for at det skulle lyse klarere. Når de hadde salt på lyset, så lyste det klarere. Og det er jo utrolig spennende å se hvordan Jesus bruker bilder som vi bare, åh! Jeg hadde ikke ramlet meg inn og ta salt på lyset, liksom. Men den gangen var det vanlig å gjøre noe sånt. Vi skal til Nytestamentet en tur, da. Nå var du heldig nå. Takk, Jesus. Vi skal til Lukas evangelium. Lukas evangelium. Så dette her med liksom, ha det i bakhodet nå gjennom dette med det jeg sa først. Om at du trenger ikke være perfekt for dette her. Du kan gjøre feil, du kan ha raserutbrudd. Jesus han gjør noe nytt, han gir deg nytt. Han reparerer ikke bare på det gamle, han gir deg nytt. Men den opprinnelige planen, den gjelder. Om du er villig til å gå videre, så skal du få se at du får lov å ligne mer på han. Også i disse tingene her da. Så i Lukas 9, så har vi enda en liten tur opp på fjellet. Lukas 9. Takk, Jesus.
fra vers 28. Nå står det omkring 8 dager etter at han hadde sagt dette. Nå må du lese selv hva han hadde sagt da. Skjedde det at han tok med seg Peter, Johannes og Jakob og gikk opp i fjellet for å pelle bær. Nei. Jeg bare sjekker om du er våken. Ja. For å be. Det var en av de store prioritetene til Jesus, var bønn. Og mens han ba, blir hans ansikt annerledes å se til. Og klærne hans ble skinnende hvite. Og se, to menn samtalte med han. Det var Moses og Elia. Tror du Moses sa, ja, det der har jeg sett før. Ja, det der, Jesus, det. Du og jeg, vet du. Vi vet dette med å lyse. Jeg vet ikke om det var samtalen, men det slo meg litt da. Jeg har litt god fantasi. De viste seg i herlighet og talte om hans bortgang som han skulle fullbyrde i Jerusalem. Peter og de som var med ham var tynget av søvn, men da de ble fullt våkne så de hans herlighet og de to mennene som sto sammen med ham. Og det skjedde i det mennene skulle skilles fra ham at Peter sa til Jesus, «Mester, det er godt at vi er her. La oss bygge 3 hytter, en til deg, en til Moses og en til Elia.» Han visste jo ikke hva han sa. Mens han talte, kom det en sky og overskygget dem, og de ble forferdet da de kom inn i skyen. Og så det kom en røst ut fra skyen, «Dette er min sønn, den utvalgte, hør ham!» Og da røsten kom, så de ingen uten Jesus alene, og de tidde stille og fortalte ingen i de dager noe av det de hadde sett. Og det jeg har lyst til å ha tak i er dette her, ikke sant, at han tok det med seg opp i fjellet for å be. Og mens han ba, så var det noe som ble forandret. Ja, men det er Jesus, det ser du. Ja, han sa, følg meg, sa han ikke det? Ja. Han sa det at vi skulle gjøre større tegn. Vi skulle gjøre det samme og større tegn. Han sa det at den hellige ånd skulle komme over oss. Og på pinsefestens dag så vet vi at da ble alle disse her, det ble tent. Veldig synlig i den tilstanden der. Så Gud måtte skjule det innimellom, for tenk hvis han fløy rundt sånn og lyste. Men han var synlig. Det var hans sanne natur. Hans sanne natur var at han var lys. Han var sannhet. Han var det lyset som kom til verden. Og så har han sagt at jeg har flyttet inn i dere, og nå vil jeg at dere skal lyse på samme måte. Hvordan skjer det? I bønn. Bønn forvandler oss. Ikke nødvendigvis alle andre. Det er mange som bruker bønn for å manipulere hele verden. Å Gud, nå må du sende ild ned over de der forferdelige naboene når de driver av med den grillinga midt på når jeg er sulten og driver og skal faste. Nå må du ta... Altså, det er liksom... Brukes... Det er ikke det bønn er til. Bønn forvandler oss fordi vi er sammen med han. Og da er det en dialog og ikke en monolog. Det betyr samtale. Som Moses under loven, så var han i dialog med himmelen og jordens skaper. Han snakket ansikt til ansikt med Gud. Det var ikke bare sånn, ja, nå må du se disse folka, og da, her er bønnelista mitt, og ha det. Og det er så ofte at man liksom er inne og sier, å Gud, nå må du hjelpe meg, det må du gjøre det og det og det og det, og så forteller vi han alt han skal gjøre. Vi forklarer han inngående hvordan han skal gjøre det, på alle vis, opp og ned og i mente. Og forteller vi også nesten hvem han skal sende og hvordan han skal gjøre det, så han har jo fullt opp med arbeid. Det er jo klart, han har jo nok å finne på, og så sitter vi og venter på at han skal gjøre det. Men så sier han, nei, dere. Dere. Så han sitter og venter på deg, han. Når har du tenkt å gjøre det jeg bedt av? Hva gjorde du med det jeg ga deg? Det er ikke noe fordømme, sier det, men det er sånn. Jeg har nå sendt dere ut i verden, da. Da
Det var jo som dere, jeg har gjort mitt, jeg har do, jeg ble korsfestet tross alt og ga livet mitt for at du skulle være fri til å gjøre det du er ment å gjøre. Men det er meningen at når du ber, så skal du forvandles. Når jeg ber, så skal jeg forvandles. Når jeg ber i samråd med den hellige ånd, så gjør det noe med mitt hjerte når jeg velsigner. Så får jeg et mykt hjerte. Når jeg sier, far, tilgi dem, for du vet ikke hva de gjør, så gjør det noe med mitt hjerte. Jeg trenger det. Jeg trenger at han former og danner hjertet mitt, sånn at jeg ber bønner som er i enhet med sånn som han er. Sånn at jeg forvandles til å bli en bærer av hans nærvær. Og jeg trenger det. Og jeg kan godt peke på deg så mye jeg vil, men det er alltid tre fingre som peker på meg. Har du prøvd det? Du prøver med pekefingre, det er ikke pent å peke, har mamma sagt. Men jeg peker minimum med tre på meg selv. Jeg ønsker å forvandles i hans nærvær. Jeg ønsker å være en sånn som lyser. Jeg ønsker å være en sånn, ja, jeg er ikke sikker jeg kan få lyse hele tiden, men noen få glimt, det gjør ingenting. Jeg har lyst til å fortelle, jeg har ingen anelse hvor lenge jeg har snakket, så det får bare holde ut. Ta deg en blunn hvis det blir for kjedelig. Det greip meg så veldig, vi har jo hatt forskjellige ting som har skjedd av forskjellige, altså jeg har jo hørt noen vitnesbyrd om ting, men akkurat den siste, ferskeste historien er liksom den jeg på en måte går og tygger litt på nå, fordi jeg var sørpå da og hadde noen møter, og så var det ei der som var veldig dypt innenfor det alternative, og da mener jeg dypt, altså dødninger med andre og i det hele tatt, altså full pakke. Det er født sånn, syner, åpenbaringer, engler, feer, troll, alt mulig rart, kan du si. Utrolig flott hjerte av et menneske, som antageligvis opprinnelig har et kall fra Gud, men bare kom en feil. Og vi hadde noen utrolig gode samtaler. Og jeg kjente jo at det var utfordrende å ha en-til-en samtale med et menneske med den type tro. Og du er avhengig av Gud. Og så, det som da skjer er det at, dette er en lang samtale da, og jeg kjenner inni meg, ja, så er jeg i bønn. Bare, Gud, gi meg ordet, vær så snill, for dette her, jeg kan ikke overtale noen til noe som helst. Du må åpenbare, for dette klarer ikke jeg. Og jeg var ikke nødvendigvis ute etter at jeg sa, du må bli frelst her og nå, men jeg var ute etter at du skulle få lov å få et møte med Jesus. Og hun snakket så veldig mye av disse menneskene, de sier jo det at vet du, jeg har sett et lys, og de er veldig opptatt av lys og kjærlighet og lys og lysende vesener, og jeg vet ikke alt mulig som de er opptatt av. Og så vet de ikke at Jesus er verdens lys. Det er sånn, hallo, han er lyset du er ute etter. Ja. Men uansett da, så sitter vi og prater, og jeg kjenner jeg begynner å bli sliten, så jeg begynner å bli tom for mine egne argumenter, eller hva det var for noe. Jeg kjenner jeg begynner å bli... Det er ganske massivt når du sitter i en sånn. Og så sier jeg til meg plutselig, så sier jeg at du, så lener jeg seg fremover bordet, så sier jeg, hvis du kunne legge hendene på meg og gi meg en gave, hva ville det vært? Og det er da du tenker, tenk fort, tenk fort, tenk fort, tenk fort, tenk fort. Men jeg tenker, hva svarer jeg nå? Da hadde jeg da vært i bønn gjennom hele samtalen, og altså, hva svarer jeg nå? Og takk og lov for den hellige ånd som gir deg det du trenger. Og, det sånn, og de ordene jeg sa da, de hadde ikke jeg kunnet finne på selv. Og da sa jeg til henne, så sa jeg det, og jeg husker det jo. Så det er jo det at jeg husker det, er et mirakel i seg selv. Men jeg sier til deg, hvis jeg skulle legge hendene på deg og gi deg en gave, så vil jeg gi deg han mitt hjerte elsker, og som elsker meg betingelsesløst. Ja, det var veldig flott. Absolutt. Det var sånn, det hadde ikke jeg kommet på. Da tenkte jeg, jeg kunne finne på mye rart. Men i hvert fall, og så ser jeg på meg, så sperrer øynene seg opp. Og så ser jeg på meg og sier, du lyser!
du lyser! Og jeg tenkte, ok, gjør jeg det? Ja, ok, Jesus, mer? Ja, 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 så, ja, ja så jeg prøvde, ja, Jesus til meg, ja, men du lyser jo, menneske! Og hun sa han, og hun var der, og jeg tenkte, er det noe lyspære bak meg? Altså, man tenker liksom i den her, men det var noe med det at den hellige ånd åpenbarte det lyset som bor i oss. Plutselig så hun at jeg skinte. Ikke fordi at jeg var så flink, men fordi jeg hadde vært sammen med Herren, og fordi at jeg stilte meg i en posisjon, og jeg var så avhengig. Og vi er der alle sammen, vi skinner uten å vette av det. Jeg kunne fortalt masse historier om sånne ting, egentlig, men det er sånn, og det inntrykket det gjorde på henne, den dialogen vi har nå i etterkant, hun er et menneske som er på vei til tro. Og vi har en kontakt, og en sånn for at du skjønner at, vet du hva, her er det noe som ikke er menneskelig, men det er noe som er, og hun var tiltrekt av det lyset. Da. Og jeg tenker at hvis vi våger å gå gjennom alle disse her prosessene, hvor vi tilgir oss selv for alle de gangene vi har gått på nesa, hvor vi går i dialog med Gud, hvor vi lar han få lov til å bare forandre og justere, og skrelle bort alt dette skrotet. Så når vi kommer til disse punktene, så vil vi se at Gud, han vil ha dialog med oss hele veien, selv om vi roter, så prater han. Han prater med Moses, selv om han knuste tavlene, gjorde han ikke det? Ja, jeg hører ikke Guds stemme. Ja, du lever i synd. Ja, det, under Gamle Testamentet så kunne du høre Guds stemme. Hele veien, jeg tror det, at det handler om at vi må få lov til å våge å strekke oss så langt at vi har en dialog med ham som forvandler oss. Og det har jeg lyst til sånn denne helgen, at du skal ikke plukke opp de gamle bitene. Jeg har lyst til at du på en måte skal plukke opp den kappa igjen som heter «Jeg vet at min frelser elsker meg sånn som jeg er. Jeg vet han hører meg. Jeg vet han ønsker å bruke meg. Jeg vet at min gjenløser, han lever. Og jeg vet at han er den som kan sette meg fri, uansett om det er sykdom, angst, om det er skam eller synd. Jeg vet å ta opp den kappa og si at, ok, Herre, jeg går videre. Jeg går videre. Jeg går videre. For jeg vet at det er mer. Jeg vet at det er mer. I stedet for å rote og gå om igjen og om igjen og om igjen. Han tåler at vi gjør feil. Han gjør det. Jeg har lyst til å skinne ham. Jeg klarer ikke å skinne selv. Men jeg har lyst til at det skal være sånn at mennesker dras til hans lys. Jeg har ikke lyst til å bare være en sånn en. Den var skjev også, da. Ja, vi vet hva vi gjør med sånt. Det kunne fort bli feiltolka. Det er fort gjort å bli feiltolka når du er predikant. Jeg vil se da om denne her, den... Ja. Ok, da, vi kan ha en rett og en skjev da, så er vi liksom innenfor. Sånn. Men jeg har ikke lyst til å... Jeg har ikke lyst til at vi skal være sånn. Jeg har lyst til at vi skal være brennende. Jeg har ikke lyst til at vi bare skal være fine lys i en lysestake, og du får jo alle slags typer av dem også. Du har jo alt fra T-lys til sånne som nesten ikke du tør å sette fyr på. Men jeg har ikke lyst til det. Jeg har lyst til at vi skal være i brann. Så som Jesus hadde tenkt det. Første menigheten. Og Guds ild falt på hver enkelt en av dem, og de gikk ut, og de forvandlet en hel verden. Jeg har lyst til at vi ikke bare skal være pene, hvite lys, som står så staute og fine. Det kan ikke være en menighet full av bare sånne lys. Det blir stusselig etter hvert. Veldig kjedelig. Men så fort det settes fyr på, så begynner noe å skje. Og det som skjer da, er at når du setter fyr her, så brenner du bort.
så er det bare ild igjen. Mm. Så du klarer ikke å se på en lysestake nå fremover uten at du husker på det. Vel, jeg skulle så ønske du kunne og se for ditt eget liv at han sier, se, jeg gjør noe nytt. Jeg ønsker å ta deg videre. Jeg har mer for deg. Jeg har så mye mer. Jeg har dybder hvor jeg og du samtaler. Hvor jeg gir deg instruksjoner. Hvor jeg lærer deg og viser deg den veien du skal gå. Hvor jeg leder deg. Hvor du får lov å lyse klart fordi jeg setter fyr på deg. Rett og slett. Og så lar vi ikke noen blåse det ut, men vi blir veldig synlige. Jeg tror det er meningen vi skal være synlige igjen. Guds folk skal være synlige. Ja, men det tør vi ikke, da får vi forfølgelse. Ja, og så? Og så? Vi må være synlige og være tydelige på hvem vi er og hvem vi tror på. Vi må være klare og være tilgjengelige. Når folk trenger oss, så skal de finne oss. Og så skal vi lyse av ham og ikke av oss selv. Mm. Ah, har du det bra? Yes. Ah. Kan vi sette fyr på det? Ja. Det er det bare Jesus som kan. Ja. Det er det bare han som kan. Det er ingen andre. Det er Jesus han fyller. Jesus han døper med en hellig ånd og ild. Det er Jesus som setter deg i frihet fra alle ting. Og så kan vi hjelpe hverandre. Og hvis jeg har en sånn fakkel på huet, så kan jeg stikke huet borti dit, og så kan du ta fyr. Det funker det også. Han har satt folk sammen. Det har i deg. Så hvis du brenner av hans kjærlighet, hans visdom, hans kraft, hans fred, hans nærvær, så sett fyr på noen da. Del det da. Du kan ha det for deg selv, og så gjemmer det liksom under her og sånn. Nei, det kan ikke det. Du må få det ut og få det opp, og så må du dele. Mm? Kjære Jesus, det var en merkelig preke. Det er veldig bra. Ja, det er veldig bra. Ja da. Men, ja, men jeg kjenner liksom hvordan... Det kan ikke være liksom, om det er lys, det er en som snakker om det, det kan ikke bare være en haug med lamper i en lampebutikk. Vi må jo ut og lyse i hus og hjem og rundt forbi. Vi har jo fått dette her. Vi har jo fått det. Og, det, og i en verden som vi har fått det. Jeg føler ikke jeg lyser noe særlig. Å jo da! Fordi at du kan se det i øya, uansett hvor du er, så kan du se det i øya på folk. At lyset blir slått på. Og det er noe så utrolig vakkert med de som går med Guds ild og Guds kjærlighet og Guds nærvær med seg. Du kan se de øya på dem. Og så kan du se de som har vært lys. Som fortsatt er lys, men som har sluknet. Og de må du sette fyr på igjen. For de ser ikke selv at de har sluknet. Ildsjeler. Ja, ildsjeler. Amen. Ja. Det var forrige helspreken. Den sitter tydeligvis godt. Ja. Ja. Men, ja, for det at jeg hadde det, det var overskriften. Det var rett og slett, altså, react. Men på min dialekt, så blir det reager. Ja. Og det er noe med det at du må gi en respons på det Gud har sagt, og det skal du få muligheten til nå i ettermøte. Jeg vet ikke hva han har planlagt. Jeg har ingen anelse. Men jeg synes bare liksom, det er veldig godt at vi bare legger til rette for at han kan gjøre det han vil. Han er her på alle vis, uansett hva det er. Både når det gjelder ting som har med helbredelse å gjøre, eller hva som helst. Altså, man ønsker å bare få begynt på nytt, eller hva som helst. Jeg vet ikke hva han har tenkt å gjøre, men du vet selv om du ønsker å ha forbønn. Og så har ikke jeg tenkt å piske deg etter noe som helst. Men vi skal be for og med hverandre. Men jeg må insistere på det at jeg er ikke din kilde, altså. Jeg er ikke din kilde. Selv om jeg er predikanten og har bærer av ting, så er det faktisk, altså Gud kan bruke en ravn.
Han kan bruke et esel, han kan bruke hvem som helst. Og vær obs på det at plutselig så det noen andre enn predikanten som berører livet ditt, og så blir du satt helt fri. Ikke sett din lit til noen menneske. Sett din lit til Jesus. Så det han som får ære. Rett og slett. Ja. Ja, men det sånn, jeg blir sånn, hver gang jeg får se, hvis Bjørn i rommet, og så forteller jeg kanskje at Gud har gitt ham noen gaver, så renner alle til Bjørn. Og det sånn, ja, det synes jo det helt herlig, jeg. Altså, det helt nydelig, det. Men det sånn, han har det. Der tar vi det. Nei, Jesus har det. Der tar vi det. Og så forløser vi det. Amen. Nå kan du få lov å reise deg. Kan du få lov å være et lite lys? Kan du leke lys, skjev eller rett? Hvis det var sånn at du tenkte at du var der på et tidspunkt hvor du kjenner at jeg brant en gang, så tror jeg kanskje du skal gå en tur innenfor tronen og si, Herre, jeg ønsker å være i brand igjen. Så går du innenfor tronen. Inn på glasshavet. Innenfor ham som svarer med ild. Så skal han tenne deg i brand igjen. Nå skal han svi bort enhver diagnose. Brenne opp hver eneste skriftlig diagnose du har fått fra legen, skal han sette fyr på. Skal du komme hjem med aska og si at, vet du hva, den diagnosen er vekk. Jesu navn. Kan vi be sammen? Det betyr ikke at bare jeg ber, det betyr at du også ber. Når vi er sammen, betyr sammen. Himmelske far, takk for din utrolige nåde og miskunn. Takk, Herre, at uansett hvor mange ganger vi går på nesa, selv om det kanskje er rettferdige årsaker eller hva som helst, hver gang vi roter oss bort og ikke gjør det vi skal, så er du der allikevel. Og så gir du oss nye muligheter, du gir oss nye sjanser. Du lapper ikke bare sammen det som er verdt. Men takk, Herre, at den planen som du har gitt oss, den gjelder. Takk at den gjelder. Den gjelder for tid og for evighet. Takk, Herre, at din plan, den er skrevet i klippen som er Kristus. Og den står på hjertet vårt. Herre, jeg ber om at du skal ikke være så forsiktig med oss. Jeg ber Jesus om at du skal være litt mer tydelig med oss. Jeg ber om at du ikke skal være så gentleman, Helligånd. Men at du faktisk skal filleriste oss litt, sånn at vi gjør det du har bedt oss om. Takk at du fillerister oss i kjærlighet, ikke i fordømmelse. Men takk, Herre, at du rister støv av oss. Så retter du oss opp, og så setter du fyr på oss. Så vi kan skinne klart. Priser deg, Herre Jesus. Herre Jesus, kan vi ikke bare lovprise ham litt? Ikke be om noen ting, men bare lovprise ham for det. Ofte skjer det ting i lovprisning. Tilber deg, Herre. Tilber deg, Herre Jesus. Bare du er verdig. Bare du er hellig. Mester. Du er under, rådgiver, veldig Gud, evig far. Du er i går og i dag den samme. Du er vår lege. Du er vår skaper. Løft hjertet ditt opp til ham. Koble på viljen din. Men det du sier. Jesus. Shana dore la masseri de rossori andare mo cori ad andei. Shama rossi quandere na macchido besende. Hvis du føler for å komme fram, så kan du gjøre det. Men framfor Jesus. Shana dore la masseri de bakke sobre shendua. Kom, Helligånd.
Kom, Hellige Ånd. Kom, Hellige Ånd. Shere do basondere la magendora matire basoria dandei. Yeshu. Hare.